Kjære landsmøte, kjære Dagrun. Takk for god tale og gjennomgang av politikken, også resultatene av samarbeidsavtalen så langt. Det er så lett å miste perspektivet ved uenighet og ved sterkt følelsesmessig engasjement, så jeg tror dette var en veldig god påminnelse. Og så dere, en bekjennelse. Jeg elsker byen, og jeg elsker Oslo og storbyferier. Og jeg skal betro dere en hemmelighet. Småbarnsfamilier liker å bo i Oslo sentrum, og de flytter dit. Sentrumsskolene er overfylte. Og nå får vi budeie og seter i Bjørvika, og turstier langs hele havneområdet, fra Sjusjøya til Filipstad. Og tenk hvor miljømessig og fint det er når vi bor tett. Vi går, sykler, reiser kollektiv. Vi bruker ikke bil milevis. Vi reduserer bilbruken. Men selvfølgelig skal vi bruke hele landet. Men urbanisering er altså en trend som går over hele verden og Europa. Og jeg vet om en stortingspolitiker som for ca. 10 år siden fattet et vedtak om å forby globalisering. Vi kan le av det i dag. Men Oslo står overfor en kjempevekst i årene som kommer, og det er noe vi er nødt til å ta på alvor. Det må satses på infrastruktur i hovedstadsregionen, Oslo og Akershus, jernbane, T-bane, tunnel. Og belønningsordningen til kollektiv i storbyene må økes. Det er ikke bare Oslo, det er Bergen, det er Trondheim. Så over til dagen i dag. 8. mai, fredsdagen. Stor glede, stor sorg. Norge kom dårligst ut av deportasjonen av jødene. Vi sviktet grovt. Det er erkjent i senere år. Og jeg er så glad for interpellasjonen som Hans Olav nå fortalte om. Og resultatet av dette, at det må resultere i en handlingsplan mot antisemittisme i Stortinget. Dette er menneskeverd i praksis og i dagligliv. Over til Syria. Selvfølgelig må vi kunne motta 10 000. Det er jo bare 0,1% av flyktningene et tilfeldig tall. Proppene er jo bosettingen. Hvis vi hadde delt 5 000 som sitter på mottak i dag på 400 kommuner, og også 10 000 på 400 kommuner, så hadde det blitt 37 per kommune. Det klarer vi.